Hei, jeg heter Andrea Skjære, og jeg er ungdomsdelegat til FNs generalforsamling. Jeg forventer å møte et veldig stort og interessant system i en veldig stor og interessant by. Jeg håper at det er noen som vil lytte til norsk barn og ungdom, høre hva vi har å si, og å ta innover seg den menneskerettighetssituasjonen for LHBT-befolkningen som vi skal sette fokus på der. Ellers så gleder jeg meg også veldig til å møte mennesker, bli kjent med hvordan FN fungerer, og dele min kunnskap med andre barn og ungdom når jeg kommer tilbake til Norge.